Eirik Jonassen, dagleder på Dekk 1 Kristiansand. Vi driver med dekk og felg, hengere, dekkhotell, salg av skibokser, og så selger vi også elsykler fra i dag. Vi oppfordrer alle til å bruke dekkhotellet vårt. Vi har forelagt priser på dekkhotell, og så oppfordrer vi folk til å komme her hvis de trenger nye dekk, felg eller andre ting av det vi har her hos oss.